Velkommen til denne andakten. Vi skal i dag høre om en fantastisk hendelse som skjedde i byen Jaffa i den første aposteltida. Og da leser vi det slik som det står i Apostelgjerningene kapittel 9. I Jaffa var det en kvinne som var disippel. Hun hette Tabita, på gresk Dorcas. Hun var rik på gode gjerninger, og hun ga mange almisser. Men det skjedde nettopp i disse dagene at hun ble syk og døde. De vasket henne og la henne på en sal ovenpå. Da Lod ligger i nærheten av Jaffa og disiplene hadde hørt at Peter var der, sendte de to menn til ham og ba, «Kom hit til oss uten å nøle.» Peter sto da opp og gikk med dem. Da han kom fram, førte de ham opp på salen der alle enkene sto gråtende rundt ham. De viste ham kapper og ytterkapper som Dorcas hadde laget mens hun var blant dem. Men Peter sendte dem alle ut, bøyde kne og ba. Så vendte han seg mot den døde og sa, «Tabita, stå opp!» Hun slo opp sine øyne, og da hun så Peter, satte hun seg opp. Så rakte han henne hånden og reiste henne opp, og han kalte inn de hellige og enkene og stilte henne levende fremfor dem. Dette ble kjent over hele Jaffa, og mange kom til tro på Herren. Deretter ble han mange dager i Jaffa hos en mann som hette Simon og var garver. Peter, han kom altså til Jaffa, som ligger ved Middelhavet. Og i denne byen så bodde det en troende kvinne med det hebraiske navnet Tabita, eller Dorcas på gresk. Tabita, hun var en gudfryktig kristen kvinne som viste sin godhet, og som særlig var til velsignelse for de fattige. Hun må kanskje ha vært en velstående kvinne som sydde klær. Så hendte det at Tabita, hun ble syk, og hun døde. Og det ble stor sorg og et stort savn etter henne. Du som har opplevd døden nær innpå deg, du har nettopp kjent denne sorgen og savnet når en kjær har gått bort. Savnet, det ble så stort. En følelse av sjokk, av tristhet, en indre smerte og hjelpeløshet. Den kjære har etterlatt seg et stort tomrom som ingen kan erstatte. Og minnene, de kommer, og slik var det også her. Peter, han var tilkalt. Han kom, og de sørgende kvinnene, de samlet seg rundt han. Og de sørgende enkene som sto rundt henne på loftsrommet der, hvor den døde lå, de mintes hennes mange gode gjerninger, og så viste de fram for Peter noen av de klærne som hun hadde laget. Det fortelles så livsnært, og vi kjenner oss så igjen. For bildene de lever der, tingene de taler til oss, og minnene strømmer på. Det er ikke gjort i et øyeblikk å rydde opp i de minnene av ting som er etterlatt. Etter å ha lyttet til kvinnene, så ber Peter de sørgende gå ut, og så bøyer han kne ved den døde, og så ber han. Peter, han eide jo ingen kraft til å vekke opp Tabita. Men det er han som er oppstandelsen og livet. Og så får Peter frimodighet til å si, «Tabita, stå opp!» Og under det skjer. Tabita åpner øynene sine, og så ser han på Peter. Og Peter, han rekker av hånda, og så reiser han opp på føtteren. Og så kaller han inn de andre troende og enkene som hadde stått der like før og grått. Og tenk, foran dem nå så står Tabita levende. Tror du at det ble glede det på loftsrommet? Og det som skjedde, det ble jo kjent i hele Joppe. Og det førte til at mange kom til tro på Jesus. Vi kan undre oss hvorfor vi ikke hører om flere slike oppvekkelser fra de døde. Men mest sannsynlig fordi det ikke skjedde flere enn de få som Bibelen nevner. Men disse få som vi hører om,
Det er et vitnesbyrd om han som er oppstandelsen og livet. Det som vi alltid må gjøre når vi har lest en bibeltekst, det er å spørre oss, hva taler denne teksten til meg? Og nå vil jeg kort få lov å dele med deg det som denne teksten tar til meg. Og kanskje vil det også være til nytte for deg. Den oppstandelsesgleden som Lydia og hennes venner utvilsomt opplevde, den eier også vi. Lydia og de andre som ble vakt opp fra døden, de døde jo på et senere tidspunkt, fordi det er menneskets lodd en gang å dø. For det var synda sin konsekvens, det. Mennesket ble utestengt fra Edens hage etter fallet, slik at mennesket ikke skulle spise av livets tre og leve evig. Men så sender Gud en frelser, og nå er frelsen fullført. Jesus, han kom, han tok på seg skylda for menneskehetens fall, og det var for våre synder at han led døden på korset. Men fordi Jesus var og er rettferdig, så kunne ikke døden holde på han, og han sto på den tredje dagen, slik som evangeliene forteller oss. Det Bibelen forkynner oss, er at Jesu død og oppstandelse er vår død og oppstandelse. For den som tror på han, har blitt gravlagt sammen med han, men også reist opp sammen med Jesus. Hebreerbrevet sier det slik, og likesom det er menneskets lodd en gang å dø, og deretter dom, så skal også Kristus, etter å være offret en gang for å ta bort mange synder, annen gang vise seg ikke for syndens skyld, men til frelse for dem som venter på ham. Åndelig sett, så har du som er en gjenfødt kristen, du har fått opplevd det samme som Lydia. Da du ble døpt, så ble du begravet med ham i dåpen, og i den ble du også reist opp med ham. Ved troen på Guds kraft, han som reiste Kristus opp fra de døde. Dette er da et enda større under enn hva vi nettopp har lest om her med Tabita. Tenk, du som var dødsdømt, uten håp, bare en evig dom og fortapelse i vente. Du har ved frelsen i Jesus fått alle dine synder tatt bort. Det skjedde den dagen da Jesus døde. Syndene dine fikk sin rettferdige dom. Den dommen den tok jo Jesus. Og ved trua så er du død for synda. Syndelegeme, det ble begravet, og du er oppreist med Kristus. Og så er jo da dette guddommelige paradokset da, at samtidig som syndelegeme ble korsfestet og er dødt, og du har fått et nytt liv som ikke kan synde, så er likevel ikke synda død i deg. Det skjer ikke før på oppstandelsesdagen. Men denne teksten, den gir meg også et håp om at også jeg, om jeg dør, skal få stå opp til et liv i himmelen sammen med Jesus og alle frelste. Og dette håpet, det er et håp som er forankret i en garanti. Og garantistempelet, det er jo nettopp Jesu oppstandelse. For hør hva Bibelen sier. Men nå er Kristus reist opp fra de døde, og er blitt førstegrøden av dem som er sovnet inn. Kristus er førstegrøden. Deretter skal de som hører Kristus til, bli gjort levende ved hans komme. Deretter kommer enden, når han overgir riket til Gud og Faderen, etter at han har tilintetgjort all makt og all myndighet og velde. Før Jesus døde, så ropte han ut, det er fullbrakt. Og da skjedde det at flere av
gravene i Jerusalem, de åpna seg. Og etter hans oppstandelse, så gikk flere av de troende som hadde dødd, ut av graven. Og de viste seg i Jerusalem. Et vitnesbyrd om det som en dag vil komme til å skje. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop, med overengelens røst og med Guds basun, og de døde i Kristus skal først stå opp. Deretter skal vi som lever, som har blitt tilbake sammen med dem, rykkes opp i skyer, opp i luften, for å møte Herren. Og så skal vi for alltid være sammen med Herren. Trøst av hverandre med disse ordene. De som har sitt navn i livets bok hos Jesus, de har en himmel i vente. En himmel uten synd, uten smerte, uten tårer. Et liv sammen med Jesus i en himmel som bare er fullkommen god. Og der er det ikke lenger noen forbannelse. Fordi Guds og lammets trone skal være i byen, og hans tjenere skal tjene ham. De skal se hans åsyn, og hans navn skal være på deres panner. Natt skal ikke være mere, og de trenger ikke lys av lampe og lys av sol, for Gud Herren skal lyse over dem, og de skal være konger i all evighet. Skal vi møtes der, venner? Du som lytter nå, Jesus, han sier, se, jeg kommer snart. Salig er den som holder fast på de profetiske ordene i denne boken. Og hvis at du lurer på om du skal bli med, ja, så svarer Bibelen klart og tydelig at alle de som har hørt og trodd evangeliet og blitt renset ved Jesu blod, som han ga for oss da han død i vårt sted, de er skrevet inn i livets bok hos lammet. Det er Jesus som kjenner til mitt og ditt hjerteforhold, og alle de som er kjent av han, har også fått skrevet navnet sitt inn i denne boka som blir kalt for livets bok, i det himmelske manntallet. Lydia, hun døde på et senere tidspunkt. Men så sant hennes navn også var i livets bok, så skal du få møte henne i himmelen, sammen med alle de som har dødd og de som kommer til å dø i trua på sin frelser. Amen. En gang skal herlighetens morgen rinne, da alle jordens dunkle skygger fyr, og åkens dag i evighetens stråle, for solens dag av mørke natten gryr. Morgen deg jeg lengter skure, da jordens død og natt jeg går til deg, og la meg møte lyse fra din rike, når mørk og ensom blir din pilgrimsvei. Da skal vår sorg og lidelse ta ende, og sjelen fris av smertens dype kval, og stormens bølger bruser uten veder. Vi skilles aldri mer i lysets sal, og lyse vår jeg lengter skue, fra jordens død og natt, jeg går til deg, og la meg
Jesus åpenbare. Jeg skal få se hans øyne bilde glans, forklaret vi iblant i fred.